bra grunn. Nå! Ja, men vet du hva? Jeg ikke sikker på det. Har du vært og røkket? Nei, det var ikke røkket. Vi var jo på 12 meter, så det er jo rett. Akkurat denne siden. Ørjan, land deg bak. Helvete, slapp av kjellet. Så snakk. Kan du vri den store? Det er faen meg kveite. Da var det jo verdt 600 kroner i bensin. Fin. Ja, så kan man sikkert ikke utse. Ja.
faen ikke har i vekt. Det 3000 han kjøpt meg, kjøpt. Jeg fant faen ikke i vekt, over 25 kilo. Nei, det som på vår borslo har litt dårlig vekt. 5. Jeg ser egentlig bare en ørren med en fiskesang som stikker ut ifra. Ja, han må bare være klar, vet du. Ja. Du ser nå, han kommer opp med... Du ser det, nå kommer han på tur opp, så får hun lade seg. Jeg holder han utenfor. Når hun kommer opp... Hold ikke iPhone utenfor havet før det er fest der. Hvis du vil, vil du. Ja, han er litt klar. Ja, ja, bye bye. Det er motiverende. Ja, men liksom, nå har du så mye på tredje utrasse, men det var ikke store utrasse her. Jeg spør ikke hvor stor du er. Jeg klarte ikke å se for halvparten var under båten og kjempet. Det var svært. Jeg kjente det var veldig jævlig utslett. Og ingen var for kjent. Ser dere nå? Ja, det er samme fleisen. Du bare kyler ned, og altså, høgget ned. Det er så jævla, han kommer under båten. Altså, så her, hun er jo sånn. Ja, men hun er på så her, under båten. Fjerde utras. Ja, du har jo bare holdt på i 7 minutter. Det går bra, det her. Og enda noen... Ja, altså... Du er sliten den du kjenner seg her. Altså, nå når jeg begynner å save opp, så er det sånn at jeg blir sånn. Kan jeg sette her? Femte gang. Neste triks er hva du må gjøre. Bare ta livet. Skyt! Har du telt, Silje? Ja, da er vi på femte ut. Nei, ikke forsøk, men minutt. Ja, minutt. 9 minutter. 10 minutter. Det var 10 minutter. Hold ut, det er verdt det. Ja, det her er jo trofé. Vitsi opp. Åh, jævla, hun er like stor.
Hjelp! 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 Å, satan i helvete. Vi er så jævlig sjelve. Ja, hun satt noe godt i hvert fall. Det kan jo være sikker på. Hun sa, nei, hun er på innsiden hjemme. 10 minutter blank. Å, stinker helvete. 10 minutter. Ja, det var ikke så ille. Det var noe sist, da. Det er jo helt kul. Du pratet med broder, da. Du pratet med lenge før du fikk det. Ja, ja, ja. Det var sant. Det er de her første sekundene. De her første 20 sekundene. Før hun raser ut. Da vet vi ikke helt hva det er for noe, men når hun raser ut, er det ikke tydelig heller.